Yes, vi kan, som vi nevnte I slutten av forrige time, så kan vi regne ut akkurat det samme hvis vi bruker etterskuddsannuitet. Så vi kan bare få gjort det for å se om vi får akkurat det samme svaret. Nåverdien I et tilfelle her av kostnadene blir jo da summert fra 1 til 9, altså om ett år og 9 år frem I tid. 24 millioner over 1 pluss 1. Det der vet vi en etterskuddsannuitet. Vi vet hvordan vi skal regne ut den her. Det da lik Annuitetsfaktoren blir sånn der, og vi finner ut at det her 149 millioner 930 000. Så da gjør vi det samme som vi gjorde her for å finne ut den innbetalingen, hva den må være for at vi skal få prosjektet til å gå I null. Eneste lille endringen vi må sette på nå jo at den her diskonteringsfaktoren 1 over 1,08 oppe I de 10 tiende, den må jo være 1 over 1,08 oppe I de 11. For nå står vi jo ett år før det her prosjektet starter, så da blir jo enda et år til de her utbetalingene starter. Så vi kan regne dem ut. Vi har sagt at den her nåverdien skal være lik den evige annuiteten av de her økende innbetalingene. Og så må vi neddiskontere med 1,08 I 11. Og hvis vi da gjør enkel algebra og finner for I over på venstre side, så finner vi at den 13,98, akkurat det som vi fant når vi så på forskuddsannuitet. Så det har ikke noe å si om vi ser på etterskuddsannuitet eller forskuddsannuitet. Det viktigste at vi passer på at alle beløp når vi sammenligner I samme år. Det det eneste som er viktig når det kommer til en sånn type oppgave. Om man da er mest fortrolig med den her etterskuddsannuitetsformelen, eller om man synes det greit med den der forskuddsannuitetsformelen, det jo ja, hvordan man føler det, og så kan man bare regne ut og få riktig svar uansett hvilken måte man velger. B, ja, det var hva kreves I denne innbetalingen dersom prisen blir konstant, altså vi ikke har denne 4% økning hvert år. Da regner vi ut bare akkurat det samme, bare at vi nå har ikke den der minus 0,04. Så hvis vi ikke har denne 4% økningen, så vil vi krever en innbetaling på 27,96 millioner det her tiende året for at det her prosjektet skal gå I null. Ja, siste spørsmålet var hva internrenta for det prosjektet under A? Nåverdien. Vi skulle jo finne ut den her innbetalingen sånn at nåverdien var null. Og når nåverdien null, det jo da vi har internrenta. Og den renta vi opererte med hele veien, det var 8%. Så da må internrenta være 8% I det tilfellet her. Det bare å lese det ut fra definisjonen på
på internrenta, så så finner man ut at den 8% uten å gjøre noen beregninger. Utenom dem man selvfølgelig har gjort allerede. Yes, det var oppgave ja, 6. Og da skal vi på oppgave 7. Vi har 3 forskjellige obligasjoner som har pålydende 1000 kroner, eller 1000 da. Om det dollar eller hva, det står ikke noe om. De har en årlig kupongrente på 6%, 10,5% og 15%. Og tid til forfall på 10-35 år. Og vi har en markedsrente på 9%. Til hvilken markedspris ville du kjøpt de her 3 obligasjonene? Så da starter vi bare med den første. Sett opp kontantstrømmen som følger med den. Vi har pålydende 10%, pålydende 1000 og en kupongrente på 60. Det vil jo gi oss en kontantstrøm. Over 10 år. Som ser sånn ut. Og vi da skal finne ut hva markedsprisen for denne obligasjonen er. Da er det så greit at vi bare regner ut nåverdien av denne kontantstrømmen. Og den vil jo være 60 pluss det beløpet du får i siste periode på 1000, som er det pålydende. Og da bare kan vi regne ut det her fra kjente formler og finne og finne en markedspris på 807,47. Og for de andre, så er det bare å gjøre det på akkurat samme måte. Det er litt forskjell, det er litt annen kupongrente. Det er forfall på 5 år og 30 år, som gjør at man må endre antall år man summerer den annuiteten over, og hvor mange år man diskonterer det pålydende. Men vi regner nå ut for nummer 2 også, og finner ut at den har en markedspris på 1058,34, og den siste en markedspris på 1616,42. Akkurat samme måte som med den første. Og i B så er det ettårig nullkupongobligasjon som utbetaler 1000 og gir 3% og 8% avkastning. Så vi har ikke det her, men da er det jo egentlig bare å finne de tallene nå.
Så vi får dem opp. Opp også. Da er det jo bare å... For den første da, som hadde pålydende. Eller rente på 3%. Så vil jo det ha en markedsverdi på 970,87. 1 over... Nei, det pålydende over 1 over 1 pluss renta. Og den med 8% da på 925,93. Så det er sånn man bare, sånn kan man regne ut verdien av obligasjoner. To forskjellige typer her. Da er det en litt mer omfattende oppgave igjen. Vi har en, et selskap som har gjennomført 2-årig markedsføringsstudie til 400 000. Og de har anslått basert på den her da, at de kan selge 10 000 av enheter av et nytt produkt som i 8 kommende, eller 8 neste år. Prisen per produkt er 9500, variable kostnader 7400, og årlige faste kostnader på 12 millioner. De har noen oppstartskostnader, 40 millioner i bygging av produksjonsfasiliteter, 2,4 millioner for tomt, 8 millioner netto arbeidskapital. De nedskriver de 40 millionene i produksjonsfasiliteter med gjennomsnitt 12% hvert år. Og slutten av levetiden så kan produksjonsfasiliteter med tomt og landområde selges for 12,4 millioner. Og man antar også at tomta og landområdet ikke endres i verdi i løpet av de her 8 årene. Så ved oppstart så vil de også få fradragsberettiget utgifter på 1,4 millioner. De er et eksisterende lønnsomt selskap. De betaler 28% på all inntekt og kapitalgevinster, og benytter en kapitalkostnad på 10% for sånne prosjekter. Så her går det litt steg for steg da, for å finne de her kontantstrømmene som er knyttet opp mot dette prosjektet. Man skal starte med å finne kontantstrømmene for år 1-7, når det ikke er noen investeringer eller tilbakefallende arbeidskapital eller salg av produksjonsfasiliteter. Det er kun den vanlige driften. Så vi starter der. Og da ble det veldig mye tall. Men vi har inntekt ved salg av 10 000 sånne her enheter til 95 millioner i året. De utgiftene, de variable kostnadene pluss hva vi hadde? Vi hadde variable kostnader er 7400 per produkt og faste kostnader på 12 millioner. Det er til sammen 8,6 millioner. Vi har 12% avskrivning av beløpet som var 40 millioner. Så da er de avskrivningene bare skrevet opp her. Det er ikke noe at her ikke med verdien av produksjonsfasilitetene. Men den ligger jo også i grunn her. Man summerer det og får de tallene som er det skattbare resultatet. Nå ser jeg en liten feil her. Hvis dere skriver her, så er det det første tallet i første kolonne på sum. Så der står det 4,8 millioner. Det stemmer ikke. Det må være 4,2. Ja, 4,2 millioner. Jeg tror resten stemmer.
Ja, det ser ut som, som det bare en skrivefeil, så skatten og, og kontantstrømmen etter man har lagt på de her avskrivningene på nytt, de stemmer. Så det her de kontantstrømmene man vil få etter skatt for år 1-7. Og i oppgave B så står det, eller man spør om, ja, det var uttrykk kontantstrømmen fra forretningsvirksomheten i form av etterskatt inntekt, etterskatt utgift og avskrivningens skattebesparelse. Så da kan vi egentlig bare sette opp det. Vi vet jo at resultatet etter skatt, det må være innbetalingene minus utbetalinger. Og for å finne det skattbare resultatet, så trekker man også fra avskrivninger. Det man gjenstår, det man sitter igjen med her, da, det er jo da 1 minus skattesatsen, altså 72% i det tilfellet her. Men når man regner på ut det her, så må man jo også legge på avskrivningene til slutt. Hvis vi samler litt, trekker det her litt sammen, så ser vi at det her er det samme som innbetalingene minus etterskatt pluss skattebesparelsen fra avskrivningene. Så det er bare en annen måte å skrive det på. Ofte når man regner ut det, så er det veldig greit å regne ut på den måten her. Ta innbetalingene minus utbetalingene minus avskrivningene. Hva sitter man igjen etter skatt? Og legge på avskrivningene til slutt. Og da får man de her tallene i siste rad. Så som sagt, kontantstrømmen kan skrives som innbetalinger minus utbetalinger, 1 minus skattesats, pluss avskrivninger ganger skattesats. Yes, og så var det kontantstrøm i år 0. Det var 1 utlegg til fasiliteter på 40 millioner. Tomt og, eller landområder på 2,4 millioner. Det var mye den. Det var, ja, vi har jo alt her egentlig. Arbeidskapital.
8 millioner, og de her fradragsberettigede utgiftene på 1,4, som blir 1,4 gange 1 minus skattesatsen, som 1,008 millioner. Og vi får den her kontantstrømmen i år 0 minus 51.408.000. Videre så skulle vi finne kontantstrømmen i år 8. Vi har en del ting oppgitt her. Vi har den vanlige driften, og da bruker vi akkurat den jeg visket ut, men den formelen der for å regne ut driften, det var inntekt da på 9,5 minus utgifter på 86 gange 1 minus S pluss avskrivninger gange S. Det var jo det vi skrev opp i det her, så vi kunne dekomponere kontantstrømmen i. Det vil si at vi får 7,03 millioner i kontantstrøm fra denne driften. Man får 2,4 millioner for å selge tomta. Det var jo det stod oppgaven. Man fikk, den gikk ikke ned i verdi. Ellers så var det gitt at man fikk solgt alt sammen til 12,4 millioner tomt og lokaler. Lokalene blir da solgt for 10. Arbeidskapital på 8 millioner som kommer tilbake. Og den siste da, det er gjenstående avskrivninger på det her tapet man får ved å selge det her til 10 millioner. Nå har ikke vi det. Jeg tror ikke jeg har det. Det her, men hvis man regner ut avskrivningene, så finner man at bokført verdi på de her produksjonsfasilitetene ved år 8 er på 14,385 millioner, og vi fikk jo solgt det bare til 10. Det betyr at vi har et tap da på 4.385.000 som vi kan føre avskrivninger på. Og da gjør vi akkurat sånn som vi har gjort tidligere i oppgavene. Verdien av fremtidige avskrivninger på det beløpet der. Nå var det en saldoavskrivningssats på 12%. Skattesats på 28 over, det var vel kapitalkostnad på 10% pluss den 0,12. Og da hvis jeg har regnet riktig, så skal det være 669.700 kroner. Som er restverdien, eller verdien av fremtidige avskrivninger i det prosjektet her. Da har vi regnet ut kontantstrømmen for periode 1-7, periode 0 og periode 8. Og da kan vi jo på en vanlig måte regne ut nåverdien, og finne ut at nåverdien er negativ i det tilfellet her da. En internrente på 9,12%, og prosjektet bør da ikke gjennomføres i det tilfellet her. Så det var oppgave
oppgave 8. Det litt sånn det litt sånn som man må holde tunga litt rett i munnen for å sikre på at man får med seg alt når man skal regne ut de her kontantstrømmene. Men det egentlig bare å passe på at man har tatt med alt, arbeidskapital, utrangeringsverdier, verdi av fremtidige avskrivninger, og ja, og regne ut nåverdien på vanlig måte. Så oppgave 9, den ganske... Den så omfattende at jeg tror vi går gjennom den i Excel. Vi kan kanskje, hvis vi har en... et selskap som vurderer oppstart av et nytt produkt. De har også gjennomført en markedsføringsstudie, og kostnadene har blitt beregnet til 2 millioner for det her. Basert på studie og anslag fra markedsapparatet, så kan de selge 250 000 enheter. Prisen er 50 kroner per stykk, variable kostnader er 35, og faste årlige kostnader er 1,75 millioner. Så ja, det er litt mer, ganske omfattende oppgave. Oppstartningskostnadene vil inkludere 6,8 millioner for bygging av produksjonsfasiliteter, 1,4 i netto arbeidskapital. Verdien av fasilitetene avskrives med 20% hvert år. De kan ikke selge de her produksjonsfasilitetene ved prosjektets slutt. Og det, eller prosjektstyret er kalkulert levetid på 7 år. 28% skatt på alle inntekter og kapitalgevinster, og en kapitalkostnad før skatt på 15%. Og kapitalkostnaden er justert for risik på totalt selskapsnivå. Det er noe vi trenger å bry oss om. Men en ganske, som sagt, ganske omfattende oppgave. Beregn nåverdi og internrente før skatt, samme etter skatt. Og så har vi den tilfellet igjen, der vi har en delvis finansiering av egenkapital og fremmedkapital. Og så skal vi, ja, til slutt vurdere prosjektets lønnsomhet. Ja, da tror jeg vi hopper over hit. Hvis man klarer å se. Nå ser det ut som hva det står her. Vil inkludere. Ok. Da har jeg Ok. Så dere har sikkert løst den på en annen måte, den riktige måten. Jeg har lest oppgaven litt dårlig, men det er ikke så farlig. Jeg tror faktisk det er gjort samme måte. Ja. Det sto at arbeidskapital var inkludert i de initielle 6,8 millioner investeringer. Jeg har lagt dem på i tillegg. Så vi har initielt utlegg på 8,2 millioner. Får litt andre tall regnet med, men det er akkurat samme måte å gjøre det på. Så vi hadde en initiell investering her, 6,8 millioner. Arbeidskapital, tall, 1,4 millioner. Og salgsinntektene, de er jo like over hele perioden. Variable kostnadene er like over hele perioden, og sammen med de faste kostnadene 1,75 millioner. Vi summerer det her og finner ut at vi får inn 2 millioner netto kontantstrøm hvert år. Utenom det siste året, da får vi tilbake de 1,4 millionene vi hadde i utlegg for arbeidskapital, og vi får 3,4 millioner tilbake i siste året. Og da regner vi ut nåverdi,
med den kapitalkostnaden på 15%. Det her, nå ser vi ikke på skatt. Og da er det jo, i tilfellet her, så vil det jo bare være å regne ut en annuitet. Enten skal man kan også gjøre det på kalkulator, eller så skal man gjøre det her i Excel da, og finne en nåverdi på 647 000 før skatt. Jeg regner med at at dersom dere har gjort det sånn som det står i oppgaven, så får man et litt annet tall enn noen som har gjort det på den andre måten, eller på den riktige måten. Ja, vi kan godt regne ut. Så. Oi. Nå var det. Jeg tror egentlig det er kanskje en skrivefeil i oppgaven. Er det der det tallet dere har fått når dere har regnet ut det? 2 millioner eller noe? Ja. Sånn som det er skrevet i oppgaven, så er jo de 1,4 inkludert i de 6,8 som er det initielle utlegget. Det er ingen som har fått det tallet her. Fikk dere det som var i stedet, Dere gjorde det? Ja, men da, jeg tror vi går tilbake. Alt er gjort. Jeg tror det står i fasiten også. På måten her, men vi... Så vi går tilbake sånn. Og vi får en nåverdi på 647.000 og en internrente på 17,44. Før skatt. Så... Jeg tror nok, jeg ser i fasiten så er det gjort på den måten her, så jeg regner med at det er en feil i oppgaveteksten, sånn som jeg forstår det. Så, B, da skal vi regne med skatt. Vi har fått alt oppgitt, alt det vi trenger. Vi har en avskrivningssats, eller en saldoavskrivning som er 20% hvert år, og en skattesats på 28%. Så salgsinntektene, variable kostnader og faste kostnader, det er jo det samme som vi hadde før. Vi regner ut avskrivningene, 20% av bokført verdi, og bokført verdi, som er da bokført verdi året før minus avskrivningene. Gjør det for alle periodene, regne ut skattepliktig resultat, som er da det her resultatet minus avskrivningene, og da 28% av det skattepliktige resultatet er da skatten som må betales. Og da kan vi trekke fra den og legge på avskrivningene på nytt, sånn som vi har gjort hele veien. Eventuelt regne ut direkte på den formelen vi så i oppgave, ja, det var vel oppgave, ja, det var forrige oppgave, oppgave 8. Men det, som sagt, vi regner ut de her kontantstrømmene etter skatt. 1,8 millioner, 1,7, 1,68. Og så videre. Den siste perioden må man huske på å legge på arbeidskapitalen. Og den her restverdien av fremtidige nedskrivninger på prosjektet. Vi har en bokført verdi på den her produksjonsfasilitetene på 1.420.000 etter siste avskrivning. Og man fikk jo ikke, det var jo opplyst i oppgaven, det ikke gikk an å selge det her. Så da regner vi ut verdien av fremtidige avskrivninger på det.
Og da bruker vi den her. Vi har brukt hele veien. Da blir det jo 1.426.000 der. Saldoavskrives med 20%. Kapitalkostnad på 1,08 etter skatt. Og pluss 20%. Og den restverdien er da det vi har regnet ut her til slutt på 259.000. Og da er det egentlig bare å summere alle, summere alt, og regne ut nåverdien. Pass på å bruke kapitalkostnaden etter skatt, 10,8%, og finne nåverdi på 548.000 etter skatt. Internrenta funnet ved linjær interpolasjon som cirka 12,9%. Det er ikke helt når man finner internrenta i tilfellet her, så er det ikke helt helt trivielt alltid, for at den her restverdien er jo avhengig av den her renta man bruker. Som i når man beregner internrenta, vil være internrenta. Så hvis man bare regner internrenta basert på det her, så blir det litt feil. Så enkleste måten når man beregner internrenta for en sånn kontantstrøm etter skatt, der man har en restverdi, det er å benytte seg av lineær interpolasjon. Det er desidert enklest. Om det er mulighet på sånn finansielle kalkulatorer å legge inn noe sånt, jeg vet ikke, så anbefaler når man står overfor sånne problemstillinger, bruk lineær interpolasjon. Yes, da har vi funnet ut nåverdien etter skatt, en internrente på 12,9%. Og i C da, så er det man skal delfinansiere prosjektet med fremmedkapital. 55% fremmedkapital, resten i egenkapital. Og man skal finne avkastningen på egenkapitalen. Og nåverdien på det her prosjektet, vel. Jeg vet ikke hva det står. Ja. Beregn nåverdi og internrente før og etter skatt i det tilfellet her. Før skatt så er ikke så mye, som vi så på i sted, så er ikke så mye forskjellig fra den måten vi gjorde det på før, eller den vanlige måten. Vi regner ut avdragene som skulle være like over hele perioden, renta på det utestående lånebeløpet. Og da regner ut netto kontantstrøm basert på de 45% i investert egenkapital. Så den gangen her blir jo investeringer på litt mindre. Minus 3,69 millioner. Og nå er det gjort på den andre måten der det er inkludert, så jeg tror det er litt rot i løsningsforslaget, men vi bryter oss om det. Så da er det bare å ta netto innbetalinger minus avdrag og minus renta, og man får de her kontantstrømmene her. Husk bare legg på arbeidskapitalen til slutt, og finne en nåverdi på litt over 1 million før skatt. Sjekker hva den 1,... Her er størrelsen på avdragene, eller mener du i oppgaveteksten? Er ikke gitt at det skal være lik størrelse på avdragene hele veien?
Nei, det står ikke det, altså. Hva du sa nå? Ja, nei, men i alle fall når en oppgave er spesifisert på en måte, er kanskje litt uklart, så bare del lånebeløpet på antall terminer, og så legg på renta til slutt, da. Så det er jo den desidert enkleste måten å gjøre det på. Så da får vi likt avdrag hvert år, og renta da på det utestående lånebeløpet i tillegg. Så det var jo også måten det ble gjort på den oppgave 5, der var det vel oppgitt at man betalte ned 10 000 hvert år, og man fikk renta utenom det igjen. Så her er da bare det totale lånebeløpet delt på 7, som blir avdragene, og så betales rentene ned utenom da. Og vi finner nåverdi på 1.135.000 i det tilfellet her, og internrente på ca. 23%. Og så er det samme tilfelle, men nå skal man se på skatt i tillegg. Så da må man jo regne ut det skattepliktige resultatet, som er da det her nettoinnbetalinger minus avskrivninger minus de rentene man betaler. Og da vil man jo få litt andre skattebeløp enn man regner ut i den første oppgaven, eller første del av oppgaven. Og så man trekker fra skattebeløpet og legger på avskrivningene til slutt, og får det her innbetalingsoverskuddet. Ja, det er vel det. Etterpå. Det er da C11, som er nettoinnbetalinga minus renta minus skatt. Da må man jo i tillegg trekke fra avdragene, selvfølgelig, når man regner ut den endelige netto kontantstrømmen etter skatt. Så gjør man det samme for hvert år. Og til siste året så må man huske på å regne ut den, ja, nå har den regnet her, men det er jo akkurat den samme som vi så på i stad, netto, eller verdien av fremtidige avskrivninger, og legg til arbeidskapitalen. Vi finner en nåverdi etter det da, på 936.694, og en internrente på ca. 17%. Nå er det egentlig 1, 2... Det ser ut som det er litt for lite tid til at vi rekker å gå gjennom de to siste oppgavene. Det er da en oppgave 10, som er ganske lik enn vi har sett på tidligere, med to prosjekter med internrente og så videre. Og så er det en oppgave 11, der man, det er også ganske likt det vi har sett på i innlevering 1. Så da får de dessverre utgå, men de er jo å finne både i løsningsforslaget og i de her foilene når de kommer ut på fronter. Så da tror jeg vi, dersom det ikke er noen spørsmål, så tror jeg vi avslutter der. Så skal jeg se om jeg får lagt ut det her på fronter så fort som mulig. Yes.